akkurat nå kjennes det ut som nok må være nok. Det er den mørkeste tida på året, og det har vært mye snakk om dom de siste par uken, relatert til den søndagen som var i går, domssøndag, siste søndag i kirkeåret. Men samtidig en søndag som bærer navnet, det parallelle navnet, Kristi kommedag. Og nå trenger i hvert fall jeg virkelig å rette fokus mot det lille barnet som lå i den krybba. En lille familien på tre som fikk sammen en utrolig tøff start på livet. Og det stoppet jo ikke med en tøff tidlig start på livet med fødsel i en stall. De måtte jo også rømme med barnet til Egypt fordi at kongen frykta et lite barn. Allerede før Jesus rakk å fylle to år, så var hans makt frykta. Og det er et interessant paradoks. Der jeg og kona mi går tur for tida, så ser vi at det kommer opp mer og mer lys i hagen, inn i husene, og det pyntes med lys. Det er fint. Det minner meg på om å ha det rette fokuset. Å ha blikket vendt mot det punktet der lyset kommer ifra. Og når jeg og du har valgt å ta imot Jesus, så har vi fått lyset på innsiden. Det er ikke alltid at det føles sånn, men den hellige ånds nærvær i meg og deg, hvis vi ønsker det, den er ikke avhengig av hvordan jeg og du føler oss. Og i det siste har jeg ikke akkurat følt meg på høyden, men det spiller ikke noen rolle, for det er sånn at når jeg klarer å søke Gud i større eller mindre grad, så vekkes lyset i meg på forskjellige måter, gjennom ting jeg leser i Bibelen. Og det opplevde jeg særdeleshet i går når jeg leste salme 34. Det er en fantastisk salme som jeg ikke har fokusert på før i går. Og den løfta meg akkurat så mye som jeg trengte å bli løfta. Men livet mitt er utfordrende, så jeg opplever å gå på snørra. Jeg opplever menneskelige nederlag. Men da er det en fantastisk trøst at Gud er der og ser meg 100% rettferdig, til tross for at jeg roter ting til. Men jeg er 100% rettferdig innenfor Gud på grunn av min tro på Jesus og det han gjorde på korset for meg med sin døde oppstandelse. Og så er det sånn at selv om jeg og du nå skal rette fokus mot lyset og mot den tida vi nærmer oss nå, det er 29 dager til julaften, så skal vi hvile i at Gud har all makt i himmel og på jord. Gud har all makt i himmel og på jord. Så dom eller ikke dom, det er Gud som seirer til slutt. Hans plan kommer igjennom, og Jesus ved sin fødsel bærer bud om at en tett og nær relasjon til Gud er gjort mulig ved det Gud gjorde, ved å la seg komme til jorda i menneskeskikkelse. Og at vi bare ved å tro på ham og få reises opp til evig liv i himmelen. Så tar vi hverandre sine hender, og så går vi håpefullt inn i adventstid. Og advent handler om å forberede seg. Forberede seg på noe som skal komme. Nå skal vi forberede oss på at vi igjen skal bli minnet på om lyset som kom til jord. Og dagens bibeltekst til avslutning står altså i Salme 76, vers 9-13. Fra himmelen kunngjorde du din dom. Jorda ble taus av frykt. Da Gud stod opp for å dømme, for å frelse alle hjelpeløse på jord. Selv menneskers harme blir lovsang for deg. Harmen ender med høytid. Gi løfta til Herren deres Gud. La ham få det dere har lovt. Alle omkring ham skal komme med gaver til ham som de frykter. Han tar motet fra fyrsta. Jordens konger må frykte ham. Alt skal underlegges Gud, for syvende og sist. Alt skal underlegges Gud som kom til jord,
som et nyfødt menneske. Han som allerede før han fylte 2 år skapte frykt hos makta og myndighet. Han er lyset. Det er lyset vi trenger mer enn noen gang når mørketida legger seg over landet vårt. La oss holde fast ved det lyset. La oss glede oss over det Jesus, Gud i menneskeskikkelse, kom med til jorda. En flik av himmelriket. Ha en velsignet flott mandag. I Jesu navn. Amen.